Hogy közte gondolok, hogy ilyen pillanatban. Jeg er skjønner ikke hvordan du kan ha sånn flaks. Altid. Konstant. Noen er jo flinke av alt de gjør, da. Mm. Det ligger gjerne over, da. Og du er tydeligvis adoptert. Bare kast det, Lisa. Jeg hører at Emilie er på besøk. Har jeg snakket med deg? Emilie snakket med meg lenger. Men, herregud, Pille. Du har trukket på ett år. Selvfølgelig vil jeg snakke med deg. Du har ikke snakket med meg siden hun dro til Frankrike. Men hun sa ikke engang ifra at du skulle flytte. Men det du som må gjøre noe. Gjør noe? Ja. Som en gest, mener du? Ja, kanskje noe stort. Så du skjønner at du mener det. For eksempel, husker en gang når at mamma dro, og pappa måtte være igjen og lage middag for første gang til oss. Hæ? Det var jo da jeg skjønte at pappa alltid kom til å være der for oss. Unnskyld? Hæ? Hei, kunne jeg få det beste kjøttstykket du har? Ja. Jeg tror det er... Vent litt da. Jeg tror kanskje den. Den der? Den koster mest i hvert fall. Jaha. 550 kroner kiloen. Oi! Den var litt dyr da. Ja, den var litt dyr. Enn den der da? Den? Ja. Den koster 350 kroner kiloen. Oi! Den var ikke så dyr. Nei, den var ikke så dyr. Den er god, den også? Ja, jeg tipper det. Ja. Men jeg tror jeg tar den, jeg. Ja. Ja. Ta den, du. Ja. Jeg skal lage middag, skjønner du. Jeg skal lage sånn biff. Kanskje du har noen tips, eller noe? Ja, du burde kanskje lage noen saus, da. Jeg liker bernese. Ja, vet du hvordan man lager sånn bernese, da? Jeg pleier å bruke Toro. Ja, det funker fel. Tror du jente på din alder vil like det? Hæ? Nei, altså det heter datteren min. Åja. Tenkte jeg skulle lage en treretters. Ja, altså... Bare for å rette opp i litt... ting. Åja. Ja, som en gest, mener du? Ja. Hei, Emilie. Hei, Emilie. Hyggelig å se deg.
Emilie. Har de her til? Oi. Ja, men den rød, sånn som i konfirmasjon. Tusen takk. Det var rosa, rosa. Jeg hadde konfirmasjonen min, da. Men den var veldig fin uansett. Ja. Det skulle komme inn. Appelsin, og så skinke, og så sånn jordbær. Det ser veldig godt ut. Vet du hva har du skinka di? Du, jeg spiser ikke kjøtt lenger. Hæ? Siden når da? Et års tid nå, kanskje? Du har bare spist skinka di, du, ja? Hvordan går det i Paris, da? Ja, det går fint. Ser du... Vi har suttet frem Eiffel-tårnet her også. Ja, kanskje det passer litt. Hva var det du studerte igjen? Det var ikke noe... Kunsthistorie. Ja, ja, akkurat. Male og noe sånt. Kunsthistorie. Ja, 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 kanskje. Litt fin? Ja, nei... Er du fransk? Kjøpt den til deg? Du, tusen takk, men jeg tar gjerne vannet. Ok. Skal ikke du ha? Jeg slutter å drikke. Det var veldig god chips da. Mm-hmm. Det minner meg om når vi pleide å fære å kjøpe Happy Meal på McDonald's. Husker du det? Det var bare en liten jente. Klart jeg husker det. Mamma hatet at du aldri ga meg så mye fast food. Du, husker du det? Det var den jula da strømmen gikk i hele gata. Og så vi spiste McDonald's som julemiddag. Jeg kan ikke glemme det. Vennene mine ble så sjalu. Det har blitt skikkelig fint her da. Jo. Stearinlys og... Greier og greier. Har du fått deg kjæreste, eller? Nei, det er tante Lisa som har hjulpet meg her litt det siste, da. Ja, nei, meg og damene går ikke så bra, så. Oi, hvordan går det med deg og han, Kenneth? Jeg og Kenneth gjorde det slutt på videregående. Fikk du ikke med deg det en gang? Nei, jeg har ikke sagt noe til meg om.
Men det jo ikke så rart da. Vi snakker jo ikke akkurat så mye sammen. Nei. Nei. Nei, vi gjorde kanskje ikke. Men det var ikke bare min feil heller det da, Emilie. Du kunne jo ha sagt noe du var først, ikke sant? Hvordan kunne jeg gjort det? Det var ikke akkurat sånn at du var så oppegående når du ble. Det var ikke noe å holde noe samtale med deg. Nei. Nei, jeg hadde jo litt vanskelig, Emilie. Og det hadde liksom ikke jeg? Jeg går og henter desserten. Emilie? Emilie? Jeg trodde det var godt. Jeg var på do. Åja. Du sa at du hadde sluttet. Ja, jeg har det. Jeg har det. Du trenger ikke å lyge for meg noe mer, Pelle. Jeg er ikke et barn lenger. Men jeg trodde helt ærlig at du hadde skjerpet deg. Det var meningen av at... Ikke med meningen. Så den vinflasken var kanskje ikke bare til meg allikevel, da? Jo. Men jeg tenker... Problemet er at du tenker ikke. Emilie, jeg skjønner at du synes at det her ble litt dumt. At jeg synes? Du må jo skjønne selv at det du gjør er dumt. Jeg prøver så godt jeg kan. Jeg må rekke toget. Emilie? Det går ut for om 3 timer! Hei, Lisa. Du, jeg rotet det til skikkelig. Hun dro. Nei, hva skjedde, Pelle? Hun trodde at jeg drakk. Gjorde du det? Nesten. Pelle, du klarte jo så bra. Hvor er Emilie nå da? Hun dro til togstasjonen. Du må gjøre noe.
For når det toget her går, så går sjansene dine opp. Ja, hva skal jeg gjøre da? Det må du nesten finne ut selv. Jeg må dra. Så lätt för mig det här, Emilia. Jag prövar så gott jag kan, men det är inte så lätt. Jag skönner att du blir sint. Jag blir sint, jag och... Jag har sviktat det. Som pappa. Det har jeg angret på hver eneste dag. Det som skjedde i sted, det var en liten glipp. Men jeg har faktisk blitt bedre. Jeg vil jo bare at du skal ha det bra. Du pappaen min, liksom. Så veldig god enn, kanskje. Kanskje ikke akkurat nå, men det er jo aldri for sent. Jeg tenkte du kanskje ville ha litt niste på toget. Ta den, jeg. Ferdig. Go chips. Mm-hmm.